Den følelsen her liker jeg veldig, veldig godt. Selv om jeg er sliten. Jeg snakker litt sånn lavt på grunn av Bjarte sover fortsatt. Og jeg tenkte at jeg faktisk skulle la han sove helt til vi må dra. I dag er det selveste 17. mai. Det er min favorittdag. Jeg har følt at det har blitt en tradisjon at jeg vlogger på 17. mai. Viktigste preppen er at jeg skal ha masse solkrem i ansiktet. Hvis dere har følt mine kanaler litt, så vet dere at 17. mai er min favorittdag. Og jeg elsker alt med dagen. Jeg har hatt flere 17. mai'er der hvor jeg ikke har vært invitert steder, eller der hvor jeg liksom måtte lagt min egen dag på en måte. Men fremdeles så synes jeg det liksom er en veldig hyggelig og spesiell dag. Bare følelsen som alle har. At det liksom er den første sommerfesten på en måte da. Og alle er så happy. Og da blir man jo happy da. Når jeg skulle sette vekkeklokke for i dag, så satte jeg vekkeklokka liksom på 5:30. Så jeg hadde 2,5 timer på å sminke meg. Og så tenkte jeg, det trenger jeg jo ikke. Det er veldig lenge siden jeg har brukt så lang tid på å sminke meg. Men det var så lang tid som jeg brukte før. Faktisk. Bunaden er på, kaken og rullene er klare. Vi er klare til å dra til Martine. Dette er min første 17. mai i Oslo, så jeg er spent. Skal du si det en gang til? Jeg kommer ikke over denne. Kommer ikke over kaka? Nei. Den er for fin. Kjekt! Skille! Nei! Egg! Oh yeah! OOTD! Uff! Ok! Jeg kjører litt cash også. Litt cash? Jeg håper at en dag at jeg kommer til å se han i bunaden sin, for han har en så fin bunad. Veldig fin bunad. Kjempefin bunad. Hjemmesydd bunad. Hæ? Ok. Ok, ok. Hello! Hipp, hipp, hurra! Litt brød, litt egg, litt kjøtt,
Litt lakserull, den har du laget. Den har jeg laget. Litt mayo, litt ritz. Da det jomfruturen for Sabern. 1, 2. Det er livsfarlig! Kanskje ikke jeg hopper? Nei, det er for det. Da har vi kommet oss på Maxi-Makkarin. Jeg røker etter. Og på vei til Lavatine. Miss Rollard er med. Juhu! Hva synes du om, har du vært i Oslo før? Ja! Ja! Jeg har vært i Oslo før. Jeg har ikke vært i Oslo på 17. mai. Jeg ble helt sjokka meg så mange folk til det var. Herregud, åh, det bles! Men det er fin temperatur. Men det er flott temperatur. Har du lyst til å filme min OOTD? Ok. Ok. Oh, god damn! Du må filme alle skjeierne, da. Det må du gjøre nå, ja. Ok. Uff! Yes! Jeans! For en bil. Hvor er det folk i bleia nå? Kuselig, det vel? Det er nydelig! So far, so good! Wow! Nå har vi ikke kommet til det morsomste enda. Jeg er spent. Det er jæklig mange folk! Vi sitter på land, og vi får med oss hele dagen. Oh my god. Jeg gleder meg.